Ja, president, jeg synes det er beklagelig at det stadig er sånne negative debatter rundt utenlandsstudenter i Norge. Det være seg om studieavgift eller studentbolig, eller som i saken representanten Nybø viser til, om hvor mye de kan jobbe her. Vi er altså ganske få i dette landet. Vi har et behov for å tiltrekke oss talent. Det er bra for Norge, og det er bra for deg som kommer. Samtidig så satser vi jo betydelig på at nettopp nordmenn skal bli utdannet i utlandet. Altså, halvparten av norske medisinstudenter blir utdannet i utlandet. Alle norske kiropraktorer blir utdannet i utlandet. Mens regjeringen precis i dag var skeptisk til å øke opp talet på studieplasser for medisinstudenter og mot å etablere en kiropraktorutdanning. Spørsmålet, president, det er om statsråden ser at det kan virke en smule dobbelt moralsk at vi i Norge stadig skal ha sånne debatter om hvor problematiske utenlandsstudentene som kommer hit er, samtidig som vi jo er helt avhengige av at andre tar imot våre egne studenter. Statsråd Røe Isaksen. President, svaret på det er nei. Jeg klarer ikke å se det, for det altså, tross alt så er det en mer og mer særnorsk forestilling at den eneste måten man kan tiltrekke seg talent på er å ha en såkalt gratis skattefinansiert utdanning for også de som kommer utenfra EØS-området. Og der altså USA ble dratt frem som et eksempel her av partifellen til representanten Rotevatn. Det koster penger å gå. Storbritannia er ikke akkurat dårlig på å tiltrekke seg internasjonalt talent. Der koster det penger å gå. Så det å ha en diskusjon om det er jeg helt åpen for, selv om jeg fremmer ikke forslag bare for å få de nedstemt på Stortinget. Og dette har jo allerede Stortinget stemt ned i denne perioden. Og så er det selvfølgelig sånn at hvis det glir over i en type diskusjon hvor det blir en mistenkeliggjøring av utlendinger som utlendinger, så har vi et problem. For at hvis man skal gidde å komme til Norge som talent, så må det være en åpen og liberal atmosfære her.